Hei, mitt navn Kenneth. Velkommen tilbake til Fantasytid. Nå nærmer det seg den første dobbeltrunden for året. Og i dobbeltrunden kan det være gode muligheter for å samle litt ekstra poeng. Også en mulighet for å bli hengende litt etter. Derfor skal jeg hjelpe dere litt i gang. Først og fremst tenker jeg å si litt om hvem som har dobbeltrunde. Jeg skal gå gjennom de beste dobbeltspillerne per lag. Jeg skal se på hvilke dobbeltspillere man kanskje bør unngå. Eller fellene som kanskje kan være der ute. Og så skal jeg se på hvorvidt man bør bruke chips eller ikke, og hva slags tanker jeg har om det. Så følg med! Og som dere ser av oversikten her, så er det fire lag som har dobbeltrunde denne runden her. Det er Molde, Brann, Odd og HamKam. Og jeg kommer til å gå litt gjennom lag for lag, hvilke spillere jeg mener er mest aktuelle fra de forskjellige lagene, men vi ser jo ganske fort at det er to lag som utmerker seg litt, både med tanke på kvaliteten i eget lag, men også med tanke på hvem man møter. Men i en dobbeltrunde så er det også et mye større potensial for å få poeng fra de mindre gode lagene. Og selv om Odd og HamKam kanskje ikke er de sterkeste lagene på papiret, og at de har noen tøffe kamper, så er det også dobbelt opp med kamper, og så da dobbelt så stor sjanse for å kunne få poeng da. Så, men da går vi i gang med å se på de beste spillerne per lag. Og som dere ser av oversikten her, så er det fire lag som har dobbeltrunde denne runden her. Det er Molde, Brann, Odd og HamKam. Og jeg kommer til å gå litt gjennom lag for lag, hvilke spillere jeg mener er mest aktuelle fra de forskjellige lagene, men vi ser jo ganske fort at det er to lag som utmerker seg litt, både med tanke på kvaliteten i eget lag, men også med tanke på hvem man møter. Men i en dobbeltrunde så er det også et mye større potensial for å få poeng fra de mindre gode lagene. Og selv om Odd og HamKam kanskje ikke er de sterkeste lagene på papiret, og at de har noen tøffe kamper, så er det også dobbelt opp med kamper, og så da dobbelt så stor sjanse for å kunne få poeng da. Så, men da går vi i gang med å se på de beste spillerne per lag. Og vi starter med HamKam, som kanskje er det minst attraktive dobbeltrundelaget. De har da bortekamp mot Brann og Rosenborg. Brann blir jo selvfølgelig kjempetøft. Rosenborg er kanskje mulighet for noe, men jeg tror det også blir tøft. Men jeg mener likevel at med to kamper så er det likevel spillere der som potensielt kan gi noe. En spiller som mange allerede eier, meg selv inkludert, er jo Paul Alexander Kirkevold. Det var jo med tanke på å kjøre spissrush i runde tre, noe jeg skal snakke mer om etterpå. Han har ikke startet sesongen spesielt bra, sett ganske ufarlig ut, vært langt unna motstanderens mål. Og jeg så litt på statistikken hans i stad. Han har bare 5 berøringer inni motstanderens boks. Og han har en expected assist på 0,29 og expected goal på 0,09. Så han har ikke vært veldig nær å score ennå. Men der er det et potensial i form av at han kanskje tar straffespark for HamKam. Så jeg tenker hvis man sitter på Paul Alexander Kirkevold, så er det ingen grunn til å kaste den ut av laget. Skal man ha inn en spiss, og man har fylt på med Molde, Brann og Odd-spillere, så er det absolutt en mann man kan vurdere inn der. Men jeg ville vurdert den opp mot de spillerne som har en single game week. Så er det Snorre Strand Nilsen. Han er jo for mange som har spilt fantasy før, en tidligere fantasy-legende. Han har ikke vært så farlig den sesongen her, foreløpig. Men vi vet jo at han har et offensivt potensial. At HamKam skal holde nullen i en av de to kampene, det er absolutt mulig. Vi har jo sett hvordan Fredrikstad forsvart seg til seier på Brann stadion. Og HamKam viste lenge mot Molde også at de kan holde unna, sånn at ja, igjen, litt sånn som i Kirkevold. Jeg kunne ha hivet han inn i laget hvis man må fylle på med spillere. Og
Uansett om ikke HamKam holder nullen, så kan det potensielt sett være bonuspoeng, det kan være målpoeng, og ikke minst så er du jo, ved mindre de slipper inn mange mål, så er du jo sikret noen poeng der, uansett. Men hvis jeg skulle valgt en defensiv fra HamKam basert på det vi har sett i nå i år, så er det Norheim. Han har faktisk hele 9 ballberøringer i boks, det er mer enn Kirkevold har hatt. Og vi vet fra før at han er en trussel på dødball. Så jeg tenker jo at hvis jeg først skulle hatt en defensiv, med tanke på både pris og dødballstyrken, for kommer de målene på Brannstadion eller Lerkendal, så er det jo en god mulighet for at det kan være en dødball. Så hadde jeg kanskje vurdert Norheim inn i laget. Siste alternativet er jo Sandberg, keeperen. Han er det mange som har fra start. Jeg ville absolutt beholdt han hvis jeg hadde hatt han inne. Der er det jo også potensial for redningspoeng. Han har allerede 13 redninger i år. Han fikk 3 bonuspoeng i første kampen, enda han slapp inn mål. Sånn at det har noe med måten HamKam spiller på, så kan de tillate litt skudd fra distanse, og det gir en del redninger. Sånn at av alle de her, så synes jeg egentlig Sandberg er det beste alternativet, hvis man ikke allerede har en dobbelt gameweek keeper på plass. Og har man han, så er det absolutt bare å beholde han. Men så skal jeg rangere de, så vil jeg satt Sandberg som nummer 1. Og så hadde jeg nok satt Norheim og Strand Nilsen ganske likt. Kirkevold, ja, det er greit å få han inn, men han har sett veldig ufarlig ut til nå. Det er mulig Moses Mava er et bedre alternativ også fra HamKam på topp. Og da går vi over til Odd. Og der har jeg også plukket ut 4 spillere. André Hansen fikk strafferedning sist, men har faktisk ikke hatt så mange redninger. Han har hatt 4 redninger, sluppet inn 2 mål på til sammen 6 skudd. Men samtidig, Odd har heller ikke sluppet til så fryktelig mye i år. Sånn at med de kampene som de har, spesielt den hjemme mot Sandefjord, så ser jeg absolutt et potensial der for at de kunne holdt nullen en gang. Så har de jo selvfølgelig Molde borte, der det blir veldig vanskelig. Men litt sånn som med Sandberg i stad, har du André Hansen inne, så beholder du den. Men hvis du tenker opp mot den dobberen som kommer nå, så spørs det om ikke jeg ville tatt inn Sandberg i stedet hvis jeg skulle tatt inn en keeper, fordi jeg synes det er andre spillere som er mer spennende på Odd enn André Hansen. Og en av de er jo Espen Ruud. Der også er det jo det samme defensive potensialet, med tanke på at Odd har sluppet til lite. I tillegg så er det et stort assist-potensial, og der har vi også en som tar straffer. Sånn at han har faktisk expected assist på 0,83 til nå i år, og spesielt den hjemmekampen mot Haugesund, så feide han inn det ene innlegget etter det andre, og skapte flest sjanser alle på banen. Sånn at Espen Ruud, han er og blir en fantasy-spiller og poengplukker. Så han kunne jeg, og vurderer jeg faktisk selv også, å ta inn i laget til dobbeltrunden. Så er det de to midtbanespillerne. Tvelde var veldig populær før seriestart. Jeg har han i mitt lag. Han så veldig veik ut hjemme i første kamp mot Haugesund. Men han skåret nå sist. Og har, ja, han løfta seg litt fra første runde, og jeg har han i mitt lag, og det er jo ingen grunn til å skulle hive han ut da. Men hvis jeg skulle tatt inn en spiller fra Odd nå, en midtbanespiller fra Odd, så hadde jeg absolutt valgt Ingebrigtsen i stedet for, som koster 0,5 mer enn Tvelde. Og det er så enkelt og greit som at Ingebrigtsen kommer antageligvis til å starte som spiss i begge de kampene. Han er også den spilleren som har kommet til flest sjanser for Odd i løpet av de to kampene her. Han har 0,80 XG og 0,21 expected assist. Og han har 11 berøringer inn i motstanders boks. Sånn at skal du ta inn spillere fra Odd, så ville jeg nok sagt at Ingebrigtsen og Ruud er de mest aktuelle. Tveldo Hansen er spillere du beholder.
Og det tar oss over på Brann, som har kamp mot Viking borte og HamKam hjemme. Og der syns jeg det er litt vanskelig, fordi du har to spillere som er helt selvskrevne i alle lag, tror jeg. Det er Joakim Soltvedt og Bård Finne. Bård Finne har hatt noen ekstreme tall til nå i år, med 33 ballberøringer inn i motstanderens boks. Og 1,88 i XG. Ja, generelt også avfylt flere skudd enn noen andre til nå i Eliteserien. Han er helt selvskreven, og sikkert en kapteinskandidat for flere. Og det kommer jeg tilbake til i kapteinsvideoen på fredag. Joakim Soltvedt har straffer. Har 1,17 i XG og 9 ballberøringer inne i motstanders felt som back. Han har rett og slett vært veldig farlig og er en spiller du må ha. Så hvis ikke du har Bård Finne eller Joakim Soltvedt, så tenker jeg det er spillere du bør prioritere å få inn. Så syns jeg det er vanskelig å finne ut av hvem som skal være den tredje Brann-spilleren, for jeg tror de fleste ønsker å ha med seg tre Brann-spillere inn i dobbeltrunden. Fordi når det kommer til de offensive spillerne, så er det veldig mye bytting. Spillerne får 60-70 minutter. Og det er kanskje også vanskelig å finne ut av hvem som står inni laget. Hadde jeg visst at Sander Kartum spilte, så hadde jeg vurdert han veldig sterkt. Men han kjemper jo mot Kornvik, som har starta de første to kampene. Jeg mistenker at Kartum kommer til å starte nå, men jeg tør ikke å satse på han inn i dobbeltrunden allikevel. Så de jeg plukka meg ut, er Krone, som egentlig har sett veldig bra ut. Han har skapt 5 sjanser fra backposisjon. Har 0,47 expected assist, og Brann har absolutt potensial til å holde nullen i én eller begge av de kampene i runden her. Sånn at ja. Det kunne egentlig vært hvem som helst av de defensive der, men det er han jeg plukka meg ut. Offensivt, som sagt, veldig vanskelig, men jeg plukker meg ut Vassberg. Han har kanskje ikke vært den store fancy-plukkeren til nå, eller poengplukkeren til nå, men han har faktisk 0,47 expected assist, og han har produsert 7 sjanser, hatt 18 berøringer inne i motstanderens boks, og 0,7 i expected goals. Sånn at Han er vel den av de som jeg føler meg sikker på spilletiden til, som jeg setter høyest. Men ja, jeg vil nok heller se mot Molde, som vi kommer til nå. Og i Molde finnes det flere gode alternativ, syns jeg. Jeg sitter selv med Karlstrøm og Linnes. Jeg vil ikke tatt inn Karlstrøm, som jeg sitter med. Han snakka jeg om før sesongen starta. Han tok jeg inn fordi at jeg så for meg de første 3 rundene, altså de første 4 kampene, og at han kunne holde nullen i alle der. Nå har han holdt nullen i 2 av de, og jeg tenker at hvis du ikke har tatt den inn for de 2 første rundene, så tror jeg ikke det er noe vits i nå heller, for jeg vil nok satse på en billigere keeper fremover. Men Linnes, han er en selvskreven mann, tror jeg. I hvert fall når Haugen har vært ute. Og vi vet jo fra i fjor hva han kan skape av både mål og assist. Til nå i år så har han 0,26 expected goals, 0,23 expected assist. Han har 5 ballberøringer inn i motstanderens boks. Men jeg har sett i kampen, og han er fortsatt en trussel. Og forsvaret der har en tendens til å få litt målpoeng. Jeg ville hatt 1 defensiv fra Molde, og Martin Linne står helt klart høyest der. Den neste du kan vurdere, er Løvik, men da vil jeg følge med på hvordan det ser ut med tanke på spilletid, om Haugen kommer tilbake igjen i trening og kamp. For kommer han tilbake, så vil det gå utover spilletiden til Løvik. Men Løvik har faktisk vært mer offensiv enn Linnes til nå. Skapt flere sjanser, har 0,98 expected assist, 7 ballberøringer inne i motstanderens boks, og vært den farligste offensivt av de to bekkene til nå i sesongen. Men offensivt, da begynner det å bli vanskelig. Mitt åpenbare førstevalg, hvis jeg hadde visst at han skulle spille, hadde jo vært Eikrem.
Det ingen tvil om det. Han har sett veldig farlig ut nå. Han har spilt 95 minutter. Han har skapt, han har 1,16 XG. Han har 10 ballberøringer inn i motstanders boks. 0,27 expected assist. Altså han har tall som er helt på nivå med Christian Eriksen har på 180 minutter. Sånn at hvis vi får indikasjoner på at Eikrem kommer til å starte de to kampene, eller starte en og få en halvtime i den andre, så er jeg veldig fristet til å ta han inn. Og da er han også et kapteinsalternativ, som jeg ser det. Det kommer vi som sagt tilbake til på fredag. Men jeg er usikker på spilletiden hans, så jeg vil avvente i hvert fall til etter cupkampen, bare se at han står over der og er frisk, men bare sparer sin helgen. Da tror jeg vi kan føle oss sikre på at vi får i hvert fall én start fram, og da kan man vurdere å ta han på. Men jeg hadde holdt igjen litt på det byttet, selv om han kan være på vei opp i pris. Og min favoritt, hvis vi ser på kombinasjonen av spilletid og potensial, det er egentlig Christian Eriksen. Han har 1,30 i expected goals, 0,14 i expected assist, 13 berøringer inne i boksen, og han starter som spiss. Nå har Aron Samuel kommet inn nå siste kampen. Men Eriksen, hvis ikke han er på topp, så blir han antageligvis dratt ned på midten. Han er en løpsmaskin. Han kommer i og rundt boksen, og ja, det er også et kapteinsalternativ for meg. Hvis man da ser helheten, der tror jeg vi får fort en 160-180 minutter. Så det er et safe valg da. Og for meg som har to defensiv fra Molde og skal finne en offensiv, så er det vanskelig. Jeg kan ikke ha både Eriksen og Eikrem. Jeg ville selvfølgelig hatt Eikrem hvis jeg visste han spilte begge, men Eriksen står høyest hos meg nå. Den siste jeg vil dra frem er Erik Hedstad. Han koster 6,6 og har gått opp i pris en gang. Han har også 0,59 expected goals, 0,32 i expected assist, 12 ballberøringer inne i motstanders boks. Og han er jo også en spiller som spiller veldig offensivt i dette laget nå, når ikke de har en ren spiss. Men igjen, litt sånn som jeg sa i stad, her må man også se litt an Eikrem, rett og slett, fordi at det Hestad sin posisjon avhenger nok veldig av Eikrem sin spilletid. Men kommer Eikrem inn i laget, så er det en god mulighet for at Hestad går ned. Og det er litt sånn opps til de andre på midten der. Kåsa for eksempel, han satt på benken sist. Sånn at det er i første omgang disse spillerne her jeg ville vurdert fra Molde. Det går også an å nevne Hagelskjær og Øyvann, som er to gode defensive alternativ, har hatt hvert sitt målpoeng til nå. Men hadde jeg kunne satt opp dette her på nytt nå, så ville jeg hatt to offensiv og en defensiv fra Molde. Når det kommer til spillere man bør unngå, så er det er kanskje feil å bruke ordet unngå, men det er spillere man i hvert fall bør være veldig oppmerksom på, så er Kristoffer Haugen på den lista. Og det er rett og slett fordi vi vet jo alle at han er en av de beste spillerne å ha på fantasy. Han er en poengplukker av rang. Men han har vært ute med skade. Han står som usikker nå. Og jeg tviler sterkt på at selv om han skulle komme tilbake, at han får to starter. Så jeg ville prioritert en annen spiller fra Molde hvis jeg kunne. Når det kommer til Kornvig, så handler det om det jeg sa i stad. Jeg tror Kartum kan være på vei inn i det laget. Kornvik har ikke vært imponerende, blitt bytta ut tidlig. Sånn at han ville ikke tatt inn i noe lag nå. Men hadde jeg sittet med Kornvik, så tror jeg nok jeg hadde blitt sittende som en, fordi han kommer jo antageligvis til å få spilletid. Og han får fort, hvis vi ser på hvordan han har bytta, Hornland har bytta til nå, så får han fort en halvtime. I hvert fall i begge kampene. Kanskje han starter igjen, og starter igjen på benken. Eller er man veldig heldig, så starter han begge. Så Haugen ville jeg holdt meg unna, inntil man vet at han er helt tilbake. Kornvik ville jeg beholdt hvis jeg hadde hatt den. Når det kommer til andre spillere å være litt oppmerksomme på, så er det mange som sitter på disse billige spillerne. Mitinen, Bjarnason på HamKam og Owusu, som jeg selv sitter på.
her ville jeg tatt en nøye vurdering opp mot hvilke andre alternativer jeg hadde i forhold til poengpotensialet, hvis du ser opp mot de som har enkeltrunde. Men for min del så vurderer jeg å ikke bruke Owusu, selv om jeg har han og han har dobbeltrunde, rett og slett fordi at jeg håper av bedre alternativer og stille også fra lagene som er enkeltrunde. Så hvor mange dobbeltspillere bør man egentlig ha med seg inn her? Jeg tenker det kan være lurt å si litt om det. Veldig mange har en tendens til å kanskje ta litt i overkant i, gå minus 4, minus 8 for å få inn spillere fra Odd og HamKam. Det tror jeg ikke er lurt. Hvis man tar minus for å få inn riktige spillere fra Brann, og ikke minst få fylt på med Molde-spillere med den gode dobberen de har, det tror jeg kan være verdt det. Men dette må dere vurdere opp mot eget lag. Jeg tror at en spiller som Eikrem for eksempel, hvis man mistenker at han får 2x60, da tror jeg det definitivt er verdt en hit. Men ikke ta helt av på det her. Jeg tenker at man kan fint sitte med, man bør prioritere å få inn 3 Molde-spillere, helst 2 offensive hvis man har mulighet til det. Man bør ha minimum 2 Brann-spillere, Bård Finne og Joakim Soltvedt. Skal man ha inn en tredje der, så vet jeg ikke om det er verdt det for en hit med det kampprogrammet de har, med mindre man har planer om å bruke de videre etter runde 3. Fra Odd og HamKam ville jeg vært veldig forsiktig. Jeg pratet om de beste alternativene i stad. Har man 1-2 fra de to lagene, så har man mer enn nok. Selvfølgelig skal man ta et wildcard i runde 4, så kan man sikkert fylle på. For jeg vet det er flere som sitter med bra med spillere fra før. Men husk det, det er ikke sikkert at poengpotensialet til defensive spillere i HamKam eller Odd er så veldig store, så vær forsiktig med hvor mange dere tar inn. Prioriter Molde-spillere, Brann-spillere og Odd-spillere i den rekkefølgen. Fra HamKam så tror jeg det holder med 1-2. Så er det et spørsmål som også mange lurer på helt til slutt, og det er om man skal bruke en av chipsa sine denne runden her. Når det kommer til spissrush, så er mitt soleklare svar nei. Og det går rett og slett bare på at når man snakket om spissrush i runde 3, så var det med bakgrunn i at Fredrik Gulbrandsen kom til å spille spiss. Men, og for Molde, som da har det klart beste programmet av de 4 lagene. Men han er, som vi vet, skada. Aron Samuel, han tror jeg ikke vi skal regne med at starter eller spiller veldig mange minutter i hvert fall ennå. Sånn at Moldespiss er utelukka. Da har vi Bård Finne og Kirkevold igjen, hvor Børven er også ute for Odd. Sånn at det er vi egentlig, ja, 2 av de 3 mest attraktive spissene ute. Og jeg ser ikke for meg at jeg skal spille en spissrush med Bård Finne, Kirkevold og Lene Olsen mot Bodø Glimt, for eksempel. Sånn at det er helt utelukka. Jeg klarer ikke å se at noen andre burde prioritere det heller. Så hold dere unna den spissrush-knappen. Når det kommer til 2 kapteiner, så er det faktisk noe jeg vurderer litt. Det er ikke mest sannsynlig ikke, men hvis jeg får vite at Eikrem kommer til å, hvis jeg får mer informasjon på Eikrem, da, så synes jeg en 2 kapteiner med Eikrem og Bård Finne kan være spennende. Det synes jeg, spesielt fordi at det kommer noe dobbelt senere, men det er ikke sånn, det er ikke sikkert vi får så mange bedre muligheter. Den neste dobbelen er kanskje mer spennende i utgangspunkt for 2 kapteiner, med tanke på at da har Bodø Glimt en fin dobbel. Men jeg vurderer det rett og slett, for at da kan jeg vurdere å bruke spissrush da, eller på et senere tidspunkt. Men jeg heller mot at man ikke bruker chipsen denne runden her. Men skulle jeg gjort det, så er det i så fall Bård Finne pluss Eriksen eller Eikrem som kanskje tiltrekker meg til det da. Men jeg vet ikke. Jeg er ikke sånn superglad i de kampene til Finne heller. Og Eikrem, jeg vet ikke med spilletiden hans. Men det
Det var alt jeg tenkte å gå gjennom i dag. Husk å abonnere på kanalen hvis du ikke allerede gjør det. Og husk at i morgen kommer da den ordinære videoen før runden, hvor jeg går gjennom mitt eget lag, mine egne planer og runden som helhet. Og da blir sikkert noe av det jeg snakket om i dag også tema, og kapteinsvalg. Ja, det blir rett og slett hovedvideoen. På fredag så lager jeg en ren kapteinsvideo, hvor vi bare går gjennom kapteinsalternativene. Takk for i dag!